Tusen hjertelig takk. Det så ut som Bergaplassen var dansbar. Så veldig bra. Hva vil du fortsette med, Egil? Klarer du å lese så langt du er? Bifokale briller, har du hørt om det? Da blir det masurkatakt, og det blir i solveggen. Tusen hjertelig takk. Det var flott å se så mange masurkadansere, gitt. Skal vi ta en te? Da jeg har fått drikke litt vann, så skal jeg snart annonsere neste låt. Da skal vi spille en låt som er titellåten på nye plata våres, og den har Oddvar Fingarsen lagd, og den heter På høg tid. På høg tid, det har seg slekk at det, er ikke på, det var ikke på tide å gi ut en ny CD, men han hadde aldri lagd en låt kjering i sin. Gudvei som står her borte. Så etter å ha vært på talefot i noen og 30 år, så fant han ut at det var på høg tid å lage en låt av Gudvei. Derfor så fikk han en vals. Kommer nå!